Etter at du har fått festet tråden til jojoen, og du festet den til fingeren, så må du prøve å få seg vann opp. Og det kan være at du oppdager at den ikke går noen vei, at den ikke klarer å surre den opp. Og det er veldig frustrerende, fordi den blir jo krøllet og alt sånn her. Men det finnes en enkel løsning på. Grip jojoen med den handa du ikke kaster med. For min del, så blir det venstre. Jeg kaster jojoen med høyre. Så grip jojoen med alle fingrene, bortsett fra pekefingeren. Den tar du over begge to diskene. Så surrer du en gang over pekefingeren. En gang under pekefingeren. Kanskje to ganger, eller tre ganger, eller fire ganger. Så fjerner du pekefingeren. Og det vil lage en liten loop. Men det går fint. For her så er det bare å fortsette å surre den opp. For da sitter det fast. Og da er du klar til å kaste den. Det er en løsning. En annen løsning er å bare stikke pekefingeren så langt ned mellom diskene som mulig. Og bare surre helt opp. Det er også en løsning som er mye lettere. Lykke til!